Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode av World of Tanks. Vi på testserveren igjen. Det fortsatt 9-7 som på testserveren. Denne gangen skal vi se på en russisk Tier 8 medium tank, premium, som heter T-54 First Prototype. Som vanlig så har jeg med meg min tekniske makker, Mike. Det har du. Hallo, hallo. Og dette jeg må jo få lov til å ta med den frihet og si at dette en gledens dag, fordi dette en tank jeg har ventet på. T-54 prototype har det vært snakket om lenge. Dette jo endelig, så får russerne sin medium premium tank. Og for alle oss som durer rundt i 34, 62 eller 140, så har vi nå en tank med direkte overførbart crew på et nivå hvor vi faktisk komfortable. Dette er jo den tanken som rullet ut av fabrikk nummer 183 samlebånd i 44, forgjengeren til T-54. Og den her jo praktisk talt, ja, med visse variasjoner som vi skal se på, dette jo praktisk talt en kopi av, i hvert fall in-game set, av T-44. Så det jo en, dette her, og vi har jo ikke prøvd med meg, men dette her har potensialet til å bli en virkelig morsom tank, altså dette har jeg, denne har jeg gledet meg til. Ja, ja, vi satt jo og sammenlignet litt med T-44, som da samme tier, der vi finner ut av det egentlig samme tank. T-54 prototype tåler litt mer, kjører pittelitt grann saktere og svinger litt grann saktere, skyter like hardt og like fort. Ja, jeg innrømmer det at jeg har ikke satt meg fryktelig inn. Jeg prøvde å lete opp litt informasjon om denne tanken, men det har ikke vært så lett å finne det. I rent fysisk utseende T-44 og T-54 First Prototype, så er T-54 litt grann lavere, men litt grann lengre enn T-44. Utover det så er de forholdsvis like i utseende, og det er riktig som Jan sier at prototypen er litt tregere. Den går i 44 km/t, men T-44 går i 51, så den er ikke super rask. I tillegg så er det vel gun handling er i hvert fall skade output, DPM er likt. Kaliber på gun og så videre. 44 har litt grann bedre gun handling på papiret. Den har en dispersion på 0,35 med aiming time på 2,3. Mens prototypen har en dispersion på 0,38 og aiming time på 2,6. Rent hvordan dette her oversettes i in-game performance, hvor lenge man må sikte, accuracy on the move og så videre, det vites ikke enda. Vi har jo sagt ikke testet dette, men er det russisk accuracy on the move på medium tanks, så har vi mye å glede seg til. Den andre tingen jo at siden det en russisk medium på forholdsvis lik størrelse med T-44, så har vi jo bra kamo. Og ikke minst, de av som har spilt 140 eller 62 eller 34 lenge, har jo med høy sannsynlighet crews som på 4 skills, 5 skills og kanskje mer på enkelte fanatikere. Så dette vil jo understøtte tankens ytelse betraktelig. Så igjen, dette har vi ventet på, altså. Ja, det blir jo litt greit. Jeg legger merke til at han har 180 i front turret armor. Noe som litt spennende. Hvis vi kikker på for eksempel, skal vi se, på IS-3'en. Ja, den har en 225, så han vil jo penetrere. Men jeg så på T-44, så med sin 100 mm gun så har den 175 penetration, så det vil jo si at den vil jo faktisk ikke kunne penetrere tørretten til prototypen. Det litt spent på å se in-game, om man tar juling i tørretten. Ja, altså 44 har jo, bare for å bygge videre, har jo 120 i turret armor, mens prototypen har 180. Hull armoren på prototypen 120.
mens T44 har 90. Så den fremstår jo som et sterkere medium enn T44 bare i armor. Men dette må vi jo se litt, dette må vi jo prøve litt. Vi må jo angle og leke litt med tørrheten og hull down og se hva som skjer. Ja, jeg har for test purposes, siden vi antageligvis kommer til å se T10, så har jeg loadet opp med APCR. Den har jo heldigvis da APCR som premium og ikke hit, hvis man først skal måtte bruke det. Jeg har som vanlig på medium satt på stabilizer, rammer og optics. Det har jeg også gjort. Jeg var litt fristet til å prøve ventilation i stedet for optics, siden det på en måte er testserver, men jeg kjører optics for det, for å få et riktig bilde av tanken. Jeg kjører uten food, men jeg kjører med premium consumables. Ja, jeg har combat rations, men ja. Så lenge det er en russisk medium, så tør jeg ikke egentlig å bruke food. Jeg trenger den fire extinguisher. Ja, jeg tar på hver kit, ja. Vi får se hvem av oss som brenner, og hvem som får drept mannskap her. Så vi redigjør opp, og så ses vi... Jeg har redigjør opp, Jan, så det er bare å trykke her. Ok, da ses vi straks. Da var vi her. Vi ser at det mest sannsynligvis ikke er preferred matchmating, ja, faktisk. Vi mater med andre tenkere der. Vi ser T9 her. Ja, jeg... Ja, jeg blir med her. For vi er noe treikt ute. Ja, jeg har prøvd å finne litt informasjon om den har preferred matchmaking, men jeg tror ikke den har det. Og det har jo på en måte blitt en greie for Wargaming nå, at alt av premium tanks fra og med nå er ikke preferred. Altså, det betyr at denne tanken vil se T10. Ja. Vet du, hva ser vi her? Ingenting. Dette her, det er litt synd at vi fikk dette kartet her, for dette kan... Ja, nå er det jo en test, for da skal vi ikke si det med sikkerhet, men dette her kan fort bli en kjempe... Kjempe-match, ja. En kjempe, ja. Så vi får vel ta noen sprø sjanser hvis ikke. Der ja. Dinga i et eller annet. Ja, det står folk på standard campespot der borte. Ja, ok. Helt bakkust. Ja, der er det folk. Lorraine tar den andre og... Man blir jo revet i filler hvis man... Ja, man dør jo centurion da. Det var greit, da slipper vi å ha... Der ble jeg spottet av. Eller IS-8 ned med... En E75 motsatt. Er det sant? Trekker han meg nå. Mens vi står her da, og er ganske uvilsomme. Er han ned, han fyren? Det så sånn ut. Det står en E75 oppå høyden der. Han har flyttet seg til det. Vi har jo ingen på den siden. Skal vi krysse over? Nei, jeg vet ikke om... Det er jo en drøy sjanse å ta, men... T54. Han klitter i siden. Må vi lett på. Dinger vi. Men jeg dinger E75 da. Ja, et eller annet dinger meg også. Da har vi en Scorpion. Da må vi jo også få teste. Ja, så er det noe sikker på meg, så jeg rygger litt og ser med. Oi, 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 det er fint du da. Ja, det var E75. Jeg var tydeligvis spottet en av, jeg fikk da en Scorpion fra høyre. Godt å se at lagen er forholdsvis... Ja, T30, ja, han sto der borte. Var det han som traff deg? Nei, det var ikke han som traff meg, men det var han som skjøt etter meg når en Centurion YOLO var fremover. Jeg treffer sikkert, da.
Traff E75 der det er et skudd etter han, liksom. Penetrerte jo ikke, da. Ja, det er det inntrykket jeg også har etter noen skudd. Den, må du bare passe, har... Hvis T-54 kommer, så må jeg passe så du ikke rygger ut i T-30 i stedet for han din. Ja da, men han kommer ikke. Hvis han gjør det, så... Se han igjen. Ja, dette er campemap, dessverre. Ja, dessverre. Nå kommer E75. Nei, han kommer ikke ned. Hvis han er der, så kan vi avansere. Nei, vi kan egentlig ikke dele på grunn av T30. Snu meg til T30, så. Selvfølgelig tørt. Mye som traff han kanskje må på høyden bak meg her. Så du hvor skuddene kommer? Jeg tror det. Der, rett opp. Nei, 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 nei. Snakker om bolkeskuddet. Det var ikke tanken skyld, det var meg. Ja, precis den här alltså. Det är oss tre igen. Ja, jag ser det. VK'n har ju inte nämligen sitt rört sig i hela kampen. Har du noe sikt der, så kjører jeg fremover. Vi må bare bli ferdig med denne kampen her. Det er ikke noe som stå her i dette bare turen. Nei. Ja, vi får teste litt. Vi skal jo ha et par kamper, så. Ja, jeg vil teste tanken. Jeg vil ikke kjempe med tanken. Vi ikke kan veke om, og IS-8'en er så veldig interessert i å hjelpe til. Og de står jo på standardposisjonen der oppe, ikke sant, som dette... Ja. IS-8'en får du vel nå, tenker jeg, skal jeg si. Det virker ikke sånn. Han er nok mer interessert i å sideskrepe her, ser du som. Litt uklart. Hvordan han tror at det skal være effektivt, men... Ja. Kanskje spesielt med en IS-8. Hvorfor ikke vi hadde en VK i tillegg? Jeg trodde det bare var meg, deg og han IS-8 her. Nei, det er ikke han lever. Han har ikke gjort så mye ut av seg. Han har bare stått der hele tiden. Ja. Å si det sånn, det er... Fikk 122 i hals på... Ja, du treffer... Bak deg, jeg vet kanskje ikke så... Nei, jeg så... Ikke se bak deg. Ja, jeg så. Jeg tenkte jeg skulle... Jeg trodde jeg skulle ta 50 hundre. Men du kan slenge, du kan, det er snapshot på den her altså, den her kan du slenge skuddet av meg. Jeg tror vi må prøve dette her en gang til, en runde til. Ja, dette var, jeg har good vibes. Ja, det var veldig tanken. Du ser, ja. Ser litt bort fra resultatene og hvor lattelige de er, så, men vi er nødt til å prøve denne tanken hvor den faktisk får lov til å skinne litt grann, og når vi sitter fast i... I midten på et campekart, da... Ja, det er klart, det er jo en ting, men hvis du ser på damagen vi har gjort i forhold til tier 9 folk rundt oss, så er det litt oppløftende allikevel. Ja, jo da, men helt klart, men jeg starter en ny kamp igjen. Jeg gjør det.
Vi ser om jeg rekker denne E6-rushet. Da er vi her igjen, ja. Ja, vi er... vi er her. Vi... vi har tier 6, nei tier 6, ja. Vi har bare tier 8. Det er jo utrolig positivt. Ja, det, dette kan bli sagt. Det andre laget har jo ingen heavy tanker, faktisk. Vi har en 2-3 stykker. Dette kan jo bli morsomt å se hvordan dette går. Ja. Vi vant her i hvert fall, så det er gøy å se hva de gjør. Hva gjør fienden nå? Vi rusher midten. Når jeg skal ha to. Får det bare greit bak oss. Ja. Estatoren ble jo gammel. Skal vi prøve å komme bak de her, eller er det risky? Ja, nei, vi prøver. Vi får fanken vi gjør på. Vi skal jo teste greia, mener jeg. Får vi noe i fleisen, så får vi noe i fleisen. Veldig overrasket over at ikke det ikke er noen i til venstre for oss. Det kan hende det er noen der, men det har ikke blitt sett. Nei, ikke jeg. Det er greit å få teste litt accuracy on the move og... der, ja. Der, ja. Oi, ding, ja. Det er positivt. To ganger i flotten, altså. Ja, det ringer jeg ikke. Bakarm. En bulldog. Nei, han var ikke... Så er det da. Jeg har en i basen vår, sier. Ja, det var en som var hyllet øverst. Ja, det spiller så veldig stor rolle, men... Kommer løven vår endelig, sier. Det var synd, GV-tiggeren. En svei. Nubia! Hva var det Nubia? Var det ikke du som tok av? Jo da, det var den. Det var derfor jeg var Nubia. Ja. Det må ha vært EU han da. Ja, nei det... Det funket jo. Han må ha vært EU! Se på GV-tiger. GV-tiger, ja. Joffrey fra EU. Det var det. Du har rett. Det er noen autoresponderer fra EU-folk når de dør. Noob, ja. You noob, you killed me. You noob, you killed me. Se her, ja. Det... Du tok jo teten med... betraktelig mindre skade enn det jeg gjorde, men ja, ja. Ja, nå jeg, altså, jeg forsøkte jo på en måte ikke å statpadde da, det var jo et forsøk på å faktisk teste tanken, og det... Ja, det gjør jeg. Jeg har god følelse. Jeg synes den er litt treg. Jeg synes den mister litt mye fart i svingene, så jeg synes den er litt treg, men jeg liker den. Altså, ja. Så langt, jeg liker den. Ja, samme her. Han virker litt sluggish. Men samtidig så føler jeg meg litt trygg inn, fordi at litt sånn som du gjør i T62, at du vet at de kommer til å dinge noe skudd på deg, og på grunn av det og DPM så går du veldig ofte seirene ut. Ja, og ikke minst, altså softstatsen på gunnen ser ut til å være helt i tråd med russisk, på tross av at den har lengre aimingtid
og større dispersion enn sin TIR-8 non-premium T440, men den treffer uten særlig sikting, og den treffer når du kjører. Og det server da, så det kan jo hende at de endrer på dette her. Men la oss håpe de ikke gjør det. Ja, det tror jeg er det vi rekker før vi, håper å si. Har du noe mer før vi stenger for i aften, håper å si? Ja, nei, altså jo, jeg kan jo, det er jo kanskje litt interessant å og veldig raskt se på de andre alternativene til T54 prototype. Det er jo den tyske Panther 8,8 cm, det er amerikanske Super Pershing, franske AMX CDC, japanske hva heter det for noe? STA2. Og det man rett, altså det man kan si med en gang da, det største ankepunktet for å vurdere dette er jo først og fremst om det er premium matchmaking, og det har jo ikke denne, det tror jeg vi nesten med trygghet kan si. Det har ingen av de andre heller, med unntak av Super Pershingen, den har preferred matchmaking. Det betyr at den vil aldri se T10, og den vil sjeldent se T9. Det vil disse her, ikke nødvendigvis hver kamp selvfølgelig, men det er jo et ankepunkt. Så den eneste av de du får kjøpt nå som har premium matchmaking, som på en måte kan kalles en medium, er jo franske FCM 50T, selv om det er en heavy. Den har premium matchmaking, og det amerikanske Super Pershing. Ja, nå har jo IS-6'en også, men den er jo langt fra noe medium handling. Ja. Så det er på en måte kanskje en ting man må vurdere. Du må nok belage deg på å bruke litt APCR når du møter høyere tier tanks, og penetreringen på APCR-skuddene var 2,35, synes jeg, men jeg husker det var. Skal vi se? Det var det. Så det er jo ikke all verden det heller, og du må nok belage deg på å bruke noen av de, som sagt, hvis du er i T10-segmentet. Så en viss reduksjon i inntjeningspotensialet vil det jo være. Men allikevel så synes jeg tanken føles morsom å spille. Det er faktum at nesten alle i dag som har spilt i Sund har jo en 140 eller en T62. Så du har jo der en crew trainer for den, og samtidig kan tjene litt penger. Så vet du hva? Det er ikke ofte jeg sier dette, men dette er en tank jeg skal kjøpe. Ja, det, jeg er jo, som dere har sett av mine videoer tidligere, så er jo jeg en russisk mediummann. Det er stort sett 140 eller T62 jeg spiller, og skal helt klart ha denne her, fordi det er en crew går rett over. Det er bare å flette det uten å bruke noe cash i det hele tatt, så det er jo gull verdt. Men det var egentlig det vi rakk. Liker du videoen, så legg en like. Jeg tror ikke si, jeg fikk ingen subscribers sist, Mike, så de liker jeg ikke. Men subscriber du, så hjelper du ut kanalen min veldig, veldig mye, så det setter jeg pris på hvis man gjør, men ingen tvang. Frem til neste gang, en liten teaser, tanken som står ved siden av her. Det er neste review. Så stay tuned for den. Så ses vi i neste episode. Ha det bra.